I stedet for å løpe rundt busken og bygge opp denne episoden av duellen, så skal jeg bare gå rett på sak og si det som det er. Vi i Level Up er veldig, veldig glad i From Software. Og da var det bare et spørsmål om tid før vi skulle duellere i et av spillene deres. FromSoft er da disse luringene som står bak dette litt populære, men også ganske vanskelige spillet, Dark Souls. Og jeg skal ikke komme her og si at det ikke er vanskelig. Men når noen hører om Dark Souls for første gang, så er sjansen ganske stor for at de ikke hører om worldbuildingen, eller atmosfæren, eller historien. De får høre at det spillet er vanskelig, og alle de andre spillene fra de samme folka er vanskelig de også. Og det er litt leit, for disse spillene er så mye mer. Alright! Nå som det er på plass, la oss snakke om hvor vanskelig disse spillene her er. For de er vanskelige, og uansett hvilket FromSoft-spill du velger å hoppe inn i først, så kan du banne på at du kommer til å få en skikkelig utfordring. Men det er moroa med disse spillene, for mestringsfølelsen du får av å komme deg gjennom en situasjon med veldig dårlige odds, er noe helt spesielt. Og det er nettopp denne mestringsfølelsen som vi skal jakte på i dag. For vi skal duellere i Bloodborne. I Bloodborne så er du en hunter, og jobben din er å hunte skumle vesener. Men det som gjør disse huntera så fryktelig effektive, er at de har noen ganske stilige våpen, og de kan bruke blod for å helbrede seg selv. Men hva hvis det ikke var noen mulighet for dem til å få tilbake helsa si, og det eneste som kunne holde dem i livet, var good old fashioned skills? Vel, det hadde gjort et ganske vanskelig spill. Vanskeligere. Og det er nettopp det dagens duell handler om. Så her har dere regler. Deltakere starter en ny save på Bloodborne, og ser hvor langt de kommer med tre liv, uten healing. Men vi måler ikke avstand fra start, vi måler obligatorisk spillprogresjon. Det betyr at han eller hun som kommer seg lengst ut på den veien som alle spillere må gjennom, vinner. Deltakere må dra til Hunter Stream så fort som mulig, og duellen starter så fort de har valgt et våpen. Drar du uten en våpen, så blir du diska. Hvis du av en eller annen grunn bruker healing, så mister du et liv, og den eneste formen for healing som er tillatt, er rally, som da er å stjele helse fra en fiende, som nettopp slo deg. Det betyr også at det ikke er lov til å gå tilbake til Hunter Stream, med mindre du har fullt liv. Eller, du kan gå tilbake til Hunter Stream uten fullt liv, men da blir du healet, og da mister du et liv. Det er ikke lov å bare løpe til bossene. Du kan så klart ignorere noen fiender på veien, men prøv å rydde opp litt i byen. Hvis jeg synes du gjør en for dårlig jobb, så får du minuspoeng og en juksestrek. Du skjønner at du har fått en hvis du hører den lyden her. Og til slutt da, som alltid, så er det ikke lov å jukse. That's not the hunter way. Men vi har noen ganske store Bloodborne-veteraner i redaksjonen vår. Så for å gjøre det her litt mer rettferdig, så har vi bestemt oss for å gi et par av deltakerne en liten fordel. Hvis du ikke har rundet Bloodborne før, så har du lov til å bruke healing, helt du har tatt Father Gascoigne, som da er den første obligatoriske bossen. Og da vi filmet det her, så var det bare Frida og Espen som ikke hadde rundet Bloodborne før. Frida hadde kommet et stykke uti, mens Espen hadde aldri rørt spillet. Men før vi setter i gang The Hunt, så skal vi høre med de andre deltakerne. Så folkens, hvem kommer seg lengst i Bloodborne uten healing? It's time, Bloodborne. Den duellen her har jeg gledet meg til. Jeg er veldig spent på hvordan det kommer til å gå, fordi nå er det jo ganske mange elever som er glad i Bloodborne, og FromSoft generelt. Svensen er jo desidert best i FromSoft-spill, så jeg tror Svensen har den her. Hvis ikke Svensen tar dette her, så føler jeg da er ikke universet sånn som det skal være. Da er Svensen. Svensen. Det er nok meg. Så da setter vi i gang The Hunt. Spillet skal konkurrere seg er Bloodborne, og det store spørsmålet er da, hvem kommer seg lengst med tre liv uten healing? Alright, da er det Bloodborne-tid for Svensen. Men ja, dette er jo ikke et spill jeg ikke har spilt før. Tvert imot, spilte ganske mye.
Skal vi se her, jeg har aldri spilt her før, så det blir utrolig spennende å se. Åh, den døra var ikke veldig lett å få opp. Største utfordringen her er rett og slett å ikke bruke Bloodbinds, uten tvil også. Og selv om det var ikke stor regler, så sa jeg til de andre at de kunne ta han her. Hvis det gikk kjapt liksom, så vi kan prøve. Hallo, Jeg kan jo prøve oss på å ta han. Jeg vet ikke om jeg skal drepe han her, jeg. Jeg vil ha alt. Sånn skal jeg bare la deg. He did. Nå skal jeg få litt ting. Jeg skal blant annet få Saw Cleaver, for da er det beste våpenet. Loadout, Saw Cleaver og Gunner, as per usual. Jeg velger selvfølgelig Saw Cleaver, og jeg velger Hunter Pistol. Ja, det her er vel den som Bjørn valgte. Hadde jeg vært litt mer modig, så hadde jeg kanskje valgt X. Nick har vel valgt Kane. For da, skal vi se. Accept gift, yes. Der er den. The Kane. Bøm, og så opp til bøm. Åh, det er så lenge siden jeg har Kane. Det er det. Jeg har savnet deg så mye. Og så skal jeg øve på den der kombon som jeg har lært av Svensen. Det er jo den, den og den. Ikke sant? Ja, men da. Da er vi klare. Fy fader, nå er jeg spent. Ok. Bakku in brakku. Og da er det på tide å go on the hunt. Ok, nå prøver vi å ta det her grufulle monsteret. Jeg har bare tre liv. Åja, han er... Han var 100 ganger lettere! Jeg kan ikke begynne å miste liv på han her, da blir jeg faktisk veldig skuffet på meg selv. Og ned med deg, gutt! Ha! So far, so good. Og det her er tre blood vials vi ikke får lov å bruke. Jeg er jo mest spent på den ikke-hile-delen. Fordi jeg er jo vant til å spille det spillet her, og trykker mye på trekant for å bruke Blood Vials. Og hvis jeg gjør det nå, så mister jeg jo et liv i konkurransen. Kjempehyggelig regel. Men, hvis det er the Great Equalizer, så får det gå greit. Da får jeg bare være fornøyd med meg selv at jeg åpnet den store kjeften min om å få en Bloodborne-gren inn i duellen. Det er bra at den døra er laget så mye lyd. Sånn at alle hører hvor jeg er. Nei. Oi, heisan, bestefar. Runding i sted. Bøtten! Ai. Begynner bra. Begynner kjempefint. Koselig. Uffa meg. Cue the scream. Nå er vi her. Kan like gjerne gjøre det mens vi kan, fordi så vidt jeg har forstått reglene til Nick, så offrer vi ikke et liv av å gå tilbake til Hunter's Dream så lenge vi har fullt liv, for da healer vi ikke. Og det er det som er poenget, ikke sant? Du kan jo selge Blood Vials for å få kjøpt andre ting. Kjøper et par Molotovs. De kan vi bruke til å være litt careful boys. Å, herregud, bare se på den Kane her. Den er så kul. Se på animasjonen liksom. Wow! Nå er det endelig på tide da. Endelig på tide å vise til de andre liksom, at The Kane er både det beste og det kuleste våpenet. Sorry, Nick. Det er style points til det å drepe beasts med Pimp Kane. Det er faktisk ganske så manly more. Men The Transformative Attack, etc., etc., med Soulcleaveren er bare så vi må nesten bare kjøre den. Så går vi til dere her, skal vi se. Bath Messengers, yes. Så selger vi all the blood vials der. Og så går vi til der, Yharnam Hunter Grab. Oh yeah, Hunter Nick! Ok, målet mitt nå er å åpne denne snarveien, pluss da den som går til broa før Gascoigne. Hvis jeg klarer å ta Finder Gascoigne, så er jeg fornøyd. Når det gjelder plan, så har jeg for så vidt en ganske greit klekka ut i skallebrasken. Vi tar det litt ettersom vi kommer dit. For planen min, det er da, den største veggen i den konkurransen her, det er jo Father Gascoigne. Vi har jo klart å heale. Hvis vi healer, så mister vi et liv. Men det betyr jo egentlig at vi kan heale to ganger, uten å få game over. Så det jeg skal gjøre da, er at jeg skal gjøre alt jeg kan
for å komme meg til Gascoigne uten å bli truffet, slik at jeg kan da heale to ganger i den fighten der. Jeg offrer alt for å klare å ta Gascoigne. Og hvis jeg faktisk klarer Gascoigne, så skal jeg ta en healing til og ta meg selv ut. Ja, jeg skal knerte meg selv. Det er ikke noe i Bloodborne skal si når jeg skal dø, liksom. Jeg skal gå ut av my own merits, og da blir det litt ekstra spennende også, fordi hvis det faktisk er noen som klarer å komme seg forbi Gascoigne, det... Kan vi se her? Hello? Åh, det var nesten jeg ble treffet. Det var faktisk... Der var jeg ferdig med å nube meg litt. Nå skal vi ned til den skikkelig hyggelige plassen. Der det er alt for mye dudes. Så jeg går for pebble-taktikken, der jeg prøver å få oppmerksomheten til en av de om gangen. Sånn, vet du. Hadde jeg kun tidlig, så hadde jeg ikke vært så stresset. Men nå er jeg stresset, så vi... Bam! Three boys down. Se. Yeah! Nei, det skulle jeg kanskje ikke gjøre. De har jo en hel gjeng. Jeg så ikke han rundt i hjørnet der, til slutt. Filt av sånn. Nei! Da er det på tide å bruke the cane. Shoo-ya! Dere tror dere har lang range, men ikke like lang range som det jeg har. Så slice den. Oppsann, og så slice deg til deg. Oh yeah! Fy fader. Men det at det går bra nå, det hadde jeg på en måte forventet. Men jeg har en følelse at ikke det kommer til å vare. Så langt. Vil jeg se at det går bra. Aker, jeg visste du var der. Oi, oi, oi! Faen, jeg glemt. Ta vi det rolig. En og en. Sånn, ja. Så kommer du og... Kom i dag. Ja. En, to, tre. Vet ikke om vi skal begynne å leke med han. Nei, han var bare så sterk, han. Det var kanskje dumt. Det var veldig dumt. Oi! De hadde jeg glemt, og det var mange av de. Ta en molotov. Å, det var close. Skal du få deg en kule? Rett i fleisen. Det er sånn vi gjør det. Da har vi bare hele den gjengen jeg er på her. Ok, det er bare en av de som har sett meg. Å, en hund! Åh. Men dere, for noe, jeg tror jeg her skal jeg ta det litt kjapt også. Det var ikke etter planen. Nei. Hva gjør jeg nå? Dette må vel være lov. Kan ikke slåss mot alle de der. Kom hit, folkens. Kom hit. Bare kom hit. Follow me. Slash, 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 slash. Og så en siste der. Det var tre. Og så er det deg der. Stikker jeg sånn. Ok. So far, so ok. Knall! Knall, ok. Så luter vi disse her. Fordi det er litt fint med litt Blood Wilds. Mitt endgoal er å klare å komme meg til Vicar Amelia. Jeg vet det er en tall task to complete. Fy fader, fortsatt ikke tatt skade. Dette her går bra. Det er skummelt å si det, men dette her går bedre enn jeg trodde. Jeg kommer jo ikke til å ta Gascoigne. Jeg kommer til å skippe Cleric Beast, kan jeg si med en gang. Fordi det er jo Gascoigne som er første obligatoriske boss. Og jeg har en følelse av at den konkurransen her kommer til å ende der. At, jeg tviler på at noen av oss kommer til å ta Gascoigne. Hvis vi gjør det, så blir jeg sykt imponert over den som får til det. Men jeg tror det her kommer til å koke ned til hvem som tar mest damage på Gascoigne. Ok, kompis. Kom igjen. Kom igjen. Ok, the sound is getting real though. Kom igjen. Og der. Og takk for deg. Blood vials vi ikke får lov å bruke. Og molotovs som vi får lov å bruke. That's what I like to see. Jeg kan puste igjen. Det er noe sånn hoppegreier. Der ja. Oi. Og da er det brua. Og det er, men det er kanskje noe her borte. Er det ikke noe der, ja? Skal vi se. Bloodstone Shard, yes! Fordi da har jeg nok til å oppgradere meg weapon! Er det noen folk her? Det glemmer jeg alltid. Nei, jeg tror ikke det er noen folk her. What's this? Pebble! Jeg vet ikke om det er mulig å ta den veien her uten å ta damage. Så det er en viss fare for at jeg må... Bloodstone Shards, nice!
Da kan jeg upgrade våpenet mitt til og med. Det er jeg spent på om jeg rekker. Og der var en til! Der var en til! Fy fader! Men tar jeg fall damage av å hoppe ned her? Fordi... nei, det er litt for risky. Vi gjør ikke. Jeg er litt redd for at hvis jeg hopper ned her, så tar jeg skade uansett. Det er det jeg har en liten følelse av nå. Hvis det er tilfellet, så får jeg ikke levela uten å miste et liv. Kanskje jeg kan hoppe ned på kisten her? Går det? Ja, det gikk! Det gikk! Men da er jeg litt usikker på hvor jeg skal den, fordi jeg skal... Oi, jeg skal ikke over der. Jeg må ikke ta de. Jeg husker at det er en annen vei rundt her, men... Men der borte er jo snarveien. Må jeg faktisk over der? Nei. Jeg fikk et tips. Jeg bruker tips fra folk fordi at jeg kan ikke dette spillet. Og da er at er det her du skal til Eileen. Fordi at plutselig kommer hun. Der hadde jeg bare flaks, egentlig. Mere koldblad, hurra! Så tar vi litt snarveier før vi gjør noe mer, tror jeg. For dette vet jeg en shortcut. For nå kommer jeg inn i et hus. Elsker denne shortcuten. Hvis jeg får en bold hunter's mark av Eileen. Spørsmålet nå er... De folk her er ganske kjipe, altså. Men han her da, klarer jeg å ta han. Stamina er ikke jeg så god på. Eller jeg er veldig god til å bruke han. Her vet du er det en gang. Så da er planen. Se Cleric Beast. No bad. Så skal vi se på at han her hopper inn. Kom igjen. Yes. Ha det! Sånn, ok. Channel Blood Echoes. Kom igjen. Ok, vi skal ha all the vitality, faktisk. Nå står det jo i regelstatuttene at det er progress som faktisk teller på score. Så det å drepe Cleric Beast vil ikke gi noe bedre score for meg på et rent progression-perspektiv. Men hvis du kjøper The Chief Hunter Emblem i The Hunter's Dream, så kan du jo bypasse ganske mye og gå rett til Vikramilia, mer eller mindre. Tingen er at de selger ikke, Domain, de selger ikke den Chief Hunter Emblemen hvis ikke Cleric Beast er død. Så jeg kommer til å gutse på og gå rett for The Cleric Beast. All right. Let's begin. Starter med en god visceral attack på Yoda Bitches Punk. Au! Catch! Og en mål å ta til nå. Yeah! Og vi tjekker et molotovs til ungdommene kommer hjem. Ok. Cleric is down. One step closer to the edge and we're about to break. Still no damage. Fy fader, nå er jeg fornøyd. Nå er jeg fornøyd. Og hvis jeg får en av dem på meg, da skal dette her gå. Men... Ser han på meg nå? Ser han på meg nå? Ja, kommer han hit? Kommer han hit? Han gjør det. Men kommer begge hit? Nei? Nei? Gjør et eller annet? Ser som bare... Nei, det kommer begge. Å nei. Nå må jeg bare holde hodet galt hvis jeg klarer å visuale en av dem, og bare holde det fy faen. Ok. Ta en molotov, please. Og så en til. Ok. 1, 2, 3, 4. Sånn! Det var deg! Og så er det deg. Yes! Ok. Å nei! Og så en siste slutt! Oh my god! Ok, sint boy.
Kom igjen. Oh. Nei! Ok, der tok vi skade. Der tok vi skade, og han datt ned. Det er faktisk ikke bra, fordi vi skal jo ned der. Åh, nå har jeg så lyst til å heale. Jeg har så lyst til å heale. Åh, this is evil. Dette var diabolical duell, Nick. Yes! He's down. Plukker vi med oss en shard. Nice. Og the hunter-settet der. Det var det jeg hadde lyst på. Fy fader, nå vet du, har vi bedre defense og i det hele tatt. This is good. This is good. Fordelen med å ta Cleric Mist, det hadde vært at bare det å se på den, så får jeg insight, og da kunne jeg gått og levele opp, men dette planen min har ikke egentlig beregnet for at jeg skal gå tilbake for å levele opp. Jeg skal egentlig ikke møte på noen bosser før jeg når Gascoigne, så det er sikkert noen som hadde baller nok til å prøve å ta Cleric Beast, men jeg tør ikke, altså. Jeg må bare play it safe til Gascoigne. Skal vi ta Cleric Beast? Jeg må ikke ta den, men det hadde vært gøy å ta den. Den som ikke tar meg er Cleric Beast, for nå tror jeg faen meg tar den. Ok, men da fortsetter vi da. Fy faen, jeg vet hva. Jeg tror da å heale er litt overpowered. Ok. Det ligger litt dårlig an her, altså. 1, 2, 3, 4. For å være sikker, så skyter vi inn de siste bitene. Der borte. Der er Gascoigne der. Jeg kan se henne herfra. Oh, so close, but yet so far away, ikke sant? Hvis jeg bare kunne hoppe ned her, uten fall damage. Begge to samla, begge to samla. Let's go! Sånn! Og så sånn! Ok, det gikk akkurat. Ah, all according to the plan. Hvor er du? Hvor er den siste? Der er du der, for eksempel! Oh, ok, ok! This roll attack on you, bitch ass punk. Det har du med våpen har sett meg, ja. Du har det, ja. Men hvis jeg kommer herfra, så har du ikke så mye hvis du sagt nei. Og så får du en smell. Yes, yes, that's how we do it. God damn it. Madman's knowledge. Bra, bra. Ja, sånn. Og da, hva er dette? Er det sånn blå? Madman's knowledge! Oh my god, jeg kan levele nå. Oh my god, det var ikke en del av planen. Jeg hadde helt glemt at den var der. Ok. Hvem er jeg? Jeg er en hund da. I will find your mom, and I will play that music box like it's 1969. Gudene skal vite at alt som kan gjøre den kampen enklere akkurat nå, det tar vi. Dette tror jeg blir den eneste plassen i spillet der jeg bare springer. Fordi at fuck den plassen her. Så da er den eneste plassen jeg kommer til å nope forbi. Så bare fiser vi gjennom dette teite området her. Og så rundt her, sånn ja, hoppestation, sånn. Det må jo være greit å løpe forbi her, dette området her. Jeg må ta noen av dem, ellers så blir det veldig feigt. Oh, nei! Jeg skulle ikke gjort det, vet du. Skulle ikke gjort det. Jeg skulle ikke gjort det. Det var første liv. Og der er the bridge. Åh, det er vel altså. Jeg kan se Gascoigne der rett der borte. Og jeg var helt der, ja, der oppe i sted. Det har vært progress, altså. Hvorfor er ikke du i livet? What? Ja, jeg har jo ikke brukt... Jeg har ikke brukt Mano Large, skal vi si. Jeg har ikke... Hvor er den der? Der. Nom, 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 nom. Bare vent litt, dere, så er jeg straks tilbake igjen. Så spiser vi opp alt av blood juice. Ja, to til på strength. Vi er psykotiske, tydeligvis. Pluss en. Mer enn det får han vel ikke opp før Gascoigne uansett, tenker jeg. Så... Der er krokkemannen med sjelene mine, vet du. De skal jeg ha tilbake, tenk. Nei, slutt da. Ikke gjør sånn. Ikke gjør sånn mot meg. Jeg har ikke tenkt å la de sjelene her gå forbi meg. Gå forbi meg, gå fra meg. Jeg klarer ikke å snakke engang, for jeg er så anspent. Dette er så tens. Oi, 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 oi. Tingen er... Nå kunne jeg fortsatt tilfalle Gascoigne og død på han. Men jeg velger i stedet å bruke et liv. Dette er også lov. Det mener jeg Nick sa at det er lov. Så nå returner vi til The Hunter's Dream. Som telt som en heal. Og det telt som at vi har mistet et liv. Så nå er jeg på mitt siste liv. Men
Jeg har ganske mye blod. Level the fuck up. 3 i vitality, 1 i strength. Hallo, dokka. Ja, hyggelig å se dere. Det smarteste hadde jo vært å tatt mer vitality. Nei. Boom! Nom, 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 nom! Kjære doll, jeg har lyst til å levele opp en gang til. Boom! 20 skill! Åh, se så mye jeg har. 2200. Kan jeg levele opp en gang til, hvis jeg selger noen greier? Sell all the oil, og så all the cocktails, og så... Jeg har nok en level til, vet. Og da er det skill... 2 skills, oh my god! Der er du jo etter med sjela mine, din nisse. And my souls are back. Prepare the annulus! Da er Gascoigne, da. Nothing left to do but Gascoigne. Det kommer til å gå strak av veggen til helvete, men det får vi bare prøve å leve med og håpe at det går bra. Ok. Don't fuck up on the big boy. Oi! Hvordan tok jeg ikke skade på den? Nå er jeg med her, folkens. Jeg må sette meg opp ordentlig. Jeg kan ikke sitte henslengt når jeg skal ta Gascoigne. Fy pokkeren også. Da er det faktisk tid for Gascoigne her. Oi! Nå er det selv meg Gascoigne-tid. Jeg får bare få begynne på. Er du klar, Gascoigne, hæ? Er du klar, Gascoigne? Nå kommer jeg og tar deg. Here we go, Father Gascoigne. Here we go. Der står Navet. Han driver og hugger. Er han hugger igjen? Jeg kommer til å dø. Spørsmålet er hvor mye kommer jeg til å dø? Hvor fort kommer jeg til å dø? Prepare myself. For pappa pumpe penger. Beast all over the shop. Kom da, si det. Si det. Beasts all over the shop. Beasts all over the shop. You'll be one of them. Sooner or later. Og da setter vi i gang. Det første vi gjør da, er å ikke være her. Skal vi se. Og der kommer han. Der kommer han. Han er skummel. Og have a molotov in your face. Sånn, ja. Begynner greit. Kom igjen da. Ok, så han her er jækkelig kjapp. Nei, ikke skyt meg. Ikke skyt meg. Eller treff meg. Eller noe som helst. Ok. Er du klar, gasseren? Oh, ja. Nei! Nei! Første hit! En som var flink på da, er å få til disse her visualsa. Father Gascoigne, see you and me again. Slå tilbake! Phase 2. Vi tar heal litt med. Liten rull og skyt her da, du gjør. Fokker også. Men der for eksempel, ja! Sånn! Første visual på det. Der for eksempel! Nei! Oh, der er Gunnar. Ok. Okay. Første heal. Oh, miss roll! Yes! Ok. Nei, slutt å skyte. Det er ikke greit. Åh, den er vond. Sånn! Yes! Og så... Pent. Åh, slutt med det. Kom igjen nå, musicbox! Oh my god. Nei, jeg klarer ikke det. Et skudd igjen. Åh, shit! Fuck. Shit, man! Nei, det gikk siste sjanse for Visceral. Da får vi bare let Jesus take it. Det gikk faktisk overraskende bra. Andre heal. Da er det på tide å avslutte dette her. Der, og så, sånn! Er det nok? Ok. Fuck! Jeg må springe. Jeg må rulle. Herregud, dette her går jo ikke bra. Yes! Jeg har ikke lyst til å bruke Molotov. Jeg har ikke lyst til å vinne med Molotov. Jeg er så klar. Come on, John! Nei! Nei! Ok. Vi tar den fighten her videre. Der! Nei! Der! Oh, damn it!
Hvor er våpen mitt? Fuck! Hva er det som skjer i dag? Hva er dette her for en run? Fantastelicious. Så nå er egentlig planen å dø. Saved. Nå pumper hardt, ja. Jeg greide det faktisk. Å, det er så hardt. Jeg har så høy følelse nå. We did it. We fucking did it. Og jeg holder det jeg lover. Jeg tok Ashcoin. And the plan, it worked out. Så da sier jeg bare, takk for at dere følte på dere. See you on the other side. All right. Men dette går fint. Vi skal sikkert bare dø med en gang uansett. Det går jo helt greit. Oh shit, ok, de begynner så fort, ja. Kan jeg rallye litt grann? Yes, jeg kan rallye. Hei, å faen der da! Vi har så litt armor. Det skader heller ikke. All progress er god progress. Hello, little dog boy. Kan du komme bort her? Og dodge igjen. Vær litt patient. Håper han ikke ser meg. Så kommer vi heller til... Det gjorde han. Og han begynte å løpe her! Og så må du ha en sånn stor ting. Å, fy fader! Nei! Klikker du igjen, ja? But we take him down. Nei, kom igjen! Åh, fader, det var en dårlig idé. Her var det såpass mørkt, at her kommer det til å være noe på. Åh, fuck off! Jeg tar målt over deg. Tar vi deg først? Yo, Mr. Trollperson. Ok. Åh, oh, så lyst til å gå tilbake og levele opp! Er det noe det bare er... Run? Jeg bomma. Jeg trodde jeg kunne hoppe ned der. Faen, jeg så ikke den stegen! Er ikke interessert? Da må jeg spille så fucking safe. Åh, da er det ikke mye igjen, altså, av helpen min. Der da, deg. Der! Åh, er Bloodborne-eventyret mitt over? This is it. This is all we've been waiting for. Everything we have done. Everything we have worked for. Everything we have achieved. Have led to this. Nå er ventetiden over. Let's fucking go! Ok. Det blir enten deg eller meg, Vicker, og det blir ikke meg. Let's see what you got. Show me what you got. Der ja. Klart den jeg vil ha. Fint. Yes! Ok. Det er greit å treffe. Ja. Ikke ja. Ok. Men din overvokste lovått. Så sint! I'm not gonna go quietly into the darkness, and neither are you. Åh, fy fader, det sneier av hemsene. God fucking dammit! Nesten død, men nesten, sa presten. Fuck yeah! Ok. Ikke verst. Og alt hvis han nyser på meg nå, sa jeg det. Så det er skeptisk. Ok. We're getting there. We're making progress. Bare smak av pistol hvis du har lyst til det. Ja. Halvveis. Fy fader. Det gikk som forventet, men
Vi kom oss til Vicker, og vi tok litt av livsedlet henne, så ja, ja. Og da var det hunt over. Gratulerer med seieren, Svensen. Og nå som deltakere er ferdig med 6 ulike dueller, så betyr det bare én ting. Om en uke så skal det hele avgjøres i en aller siste duell. Show pleasure, bitch! Hva blir det siste spillet? Og hvem blir til slutt vinneren av duellen 2021? Vel, svaret på alt sammen får du i sesongavslutningen. Fredag neste uke. Nei, det kan blod nå, skal vi se. Hvis jeg kan jeg fjerne det på en måte, hvis jeg bare gjør sånn. Sette på igjen. Nei, buksene mine også, skal vi se. Så. Og så, Yharnam Trouser, yeah! Jeg så redd for å få minuspoeng, for ikke å ta nok fiender. Jeg tror jeg er innenfor, but you never know. You never know.